Hei! Velkommen til tirsdagsforedraget her hos Droppinnlegene. Dere som ikke kjenner meg, Cecilie Nilsen heter jeg og driver Droppinnlegene i Tønsberg. Og hver tirsdag så holder jeg et foredrag om et helserelatert tema. Og hvis du ønsker at jeg skal holde tema om noe som du interesserer deg for, så send meg gjerne en melding, enten på Instagram eller Facebook, så kan det hende at jeg tar opp ditt tema også. Dagens tema, det urinsyregikt. Det vel bare 1% av befolkningen som har det, men desto viktigere med informasjon for de som dette gjelder. Jeg går alltid over til skjermdeling, så jeg får delt her sånn. Skal vi se om vi kommer oss dit. Ja. Urinsyregikt, det jo da en betennelse i ledd som skyldes avleiring, altså at krystaller av urinsyre lekker ut i ledd og sener. Urinsyregikt som rammer stortåa, det kaller man podagra, eller også kaptein Vom-sykdom, og det gjør man fordi at denne tegneseriefiguren, den hadde stadig en vond tå. Og for århundre siden så kalte man sykdommen the disease of kings and king of diseases, rett og slett fordi overvekt og mye rødt kjøtt og alkohol, øl, kan være medvirkende årsak til at sykdommen oppstår. Da tenkte man at dette rammet de rike og velstående. Og vanligvis så urinsyregikt en akutt tilstand, men den kan utvikle seg til en kronisk gikttilstand også. Som jeg nevnte, knapt 1% av befolkningen får urinsyregikt. Risikoen øker med alderen, og menn rammes hyppigere enn kvinner. Det veldig sjelden at kvinner i fertil alder får urinsyregikt. Men etter overgangsalderen så det 50-50 om det menn eller kvinner som får det. Og forekomsten den øker, og sannsynligvis så skyldes det økende forekomst av fedme og økt inntak av fettholdige kjøttprodukter. Og selvfølgelig at folk blir eldre enn det man gjorde tidligere. Og så det jo da korrelasjonen altså med urinsyregikt og nivå av urinsyre i blodet. 5-årsrisikoen for å få urinsyregikt bare 1% hvis man har normale urinsyreverdier i blodet, men 22% hvis nivået for høye. Men når det sagt, 22% har da en risiko for å få det, så betyr jo det også at det 68% som ikke får det. Så det at man har høyt nivå av urinsyre i blodet, betyr ikke at du nødt til å få urinsyregiktanfall. Og urinsyre, det et stoff som dannes i kroppen, blant annet fra nedbryting av puriner. Og puriner, det en nødvendig del i cellenes gener. Og puriner det får vi via kosten, men kroppen kan også danne en rekke puriner selv. Og normalt så skjer det jo hele tiden en fornying av kroppens celler. Nye celler dannes, gamle celler dør. Og når da gamle celler dør, så vil puriner fra cellekjernene lekke ut i blodet. Og i blodet så omdannes det til urinsyre. Og urinsyre det et avfallsstoff og ingen viktig rolle i kroppen i det hele tatt. 75% skilles da ut av kroppen via nyrene, og 25% via tarmen. Og vanligvis så det jo da en balanse da mellom produksjon og utskillelse av urinsyre, men ved urinsyregikt så har det da blitt en ubalanse, og det for mye urinsyre i blodet. Og i 90% av tilfellene av urinsyregikt så årsaken en genetisk betinget nedsatt utskillelse av urinsyre gjennom nyrene. Resten av tilfellene forårsaket av høy produksjon av urinsyre. Det kan være på grunn av sykdom, høyt inntak av purinholdige matvarer, høyt alkoholinntak og overvekt. Og så det nedsatt utskillelse grunnet nyresykdom eller medikamenter. Og så det sånn at høyt urinsyrenivå kan man ha uten at det gir noen plager. Det også ganske vanlig. Så
så det en del risikofaktorer for å få anfall av urinsyrerikt. Det jo da økt inntak av kjøttprodukter, særlig rødt kjøtt og sjømat. Overvekt, alkoholinntak, altså alkohol hemmer kroppens evner til å bli kvitt urinsyre. Og det verre å drikke sprit og øl enn det å drikke vin. Men vin kan utløse anfall det også. Og fruktose, altså fruktsukker, det øker urinsyrenivået, så man bør være forsiktig med sukkerholdige fruktdrikker, altså juice og sukra brus. Medikamenter som inneholder salicylsyre, for eksempel Albilé, som et blodfortynnende medikament som mange bruker, og vanndrivende medisiner som ofte brukes i blodtrykksbehandling for eksempel, det kan gi en økt risiko for å få anfall med urinsyrerikt. Og så det enkelte kroniske sykdommer. Et tilfelle psoriasis, men det en rekke andre også. Og ved faste, altså hvis man faster, så øker urinsyrekonsentrasjonen i blodet. Men hva det som egentlig skjer? Jo, når konsentrasjonen av urinsyre i blodet øker, så skilles det ut salter av urinsyre, og de blir til krystaller i et ledd. Og utfølging av krystaller i ledd, det blir som sand i maskineriet, og det utløser da en akutt betennelsesreaksjon. Her ser dere bildet om hvordan det oppsamling av urinsyre og dannelse av urinsyrekrystaller i leddet, og så får man da en betennelsesreaksjon i og rundt leddet. Og et anfall av urinsyrerikt, det kommer oftest av en rask økning av urinsyremengden i blodet hos en person som allerede har høyt nivå til vanlig. Og raske økningen kan da skyldes at man har hatt et inntak av høy purinrik kost. Man har drukket mye alkohol kanskje, tatt medisiner, dehydrering, eller hvis man faster. Støt, skader og kirurgi gir også økt risiko for å få et anfall. Og så det sånn at oppløseligheten til urinsyre det avhenger av temperaturen, så ledd som mest utsatt for kulde, for eksempel stortåledd, men også fingerledd, der kan urinsyregikt eller krystaller lettere falle ut. Og sykehistorien den karakteristisk ved at leddet blir helt akutt, rødt, varmt, hovent, smertefullt og nedsatt bevegelighet. Det nesten sånn at man ikke kan berøre huden lett engang, fordi det gir så innmari sterke smerter. Og har man det i stort og leddet, så klarer pasienten knapt å gå. Man kan få feber, og så det typisk at man våkner av det om natten. Det kommer vanligvis på natterstid, og man lurer da på hva i all verden det har gjort. Man kan ikke huske at man har skadet seg på kvelden før eller noe, men da kan det være et urinsyrerikt anfall. Og smertene de når maksnivå i løpet av 1-2 døgn, og behandler man ikke et urinsyrerikt anfall, så kan det vare i 7-10 dager. Her ser dere bildet. På den ene foten så ser dere at både ankelleddet og stortåens grunnledd rammet. Det ikke så ofte at det flere enn ett ledd som rammes. Ofte så det bare ett om gangen. Men her har du da fått både ankel og tå. Og så ser dere to bilder av stortåleddene som angrepet. Og i over 50% av tilfellene så det jo stortåens grunnledd som rammes. Og som jeg nevnte, så oftest så rammes bare ett ledd av gangen. Men hvilke ledd det det kan variere fra gang til gang. Og ca. 11% de har betennelse i flere ledd samtidig. Andre ledd som en stortåledd som kan rammes da ankel, knær, albu, håndledd og fingre. Men alle ledd vi har kan rammes. Ja, en illustrasjon over hvor de oftest
rammes av urinsyregikt anfall. Sånn. Så det hyppigste er det i tåa, og så kommer ankel og fot og knær og fingre, og så er det håndledd og albuer. Og ubehandlet så kan tilstanden føre til avleiring av urinsyrekrystaller i huden. Da kaller vi det TOFI. Og det skjer oftest da på ører, på baksiden av albuen og fingertuppene. TOFI det er et ganske sent tegn, og det var mye vanligere før vi fikk effektiv behandling. Nå ser man det knapt. I hvert fall så har ikke jeg sett det på de 18 årene jeg har jobbet. Ja, litt mindre pene bilder her. En øverst er et sår hvor man ser disse hvite krystallene i, og det er også en operasjon hvor man går inn i leddet. Ser man dette hvite, den hvite massen der. Slimposbetennelse i kne og albu kan være en manifestasjon av urinsyring. Nyrestein med urinsyresteiner er ganske vanlig blant giktpasientene. Og så er det påvist en sammenheng mellom høyt urinsyrenivå og økt risiko for hjerte-karsykdom. Cirka hver fjerde pasient som har ubehandlet høyt blodtrykk har forhøyet urinsyrenivå. Diagnosen, ja, sykehistorien og funn hos legen er ganske typiske. I blodet så kan man påvise for høye nivå av urinsyre, og betennelsesprøvene som CRP, senkning og hvite blodceller kan være for høye. Beklager. Men 40% har normale eller nedsatt nivå av urinsyreverdier under et giktanfall som følger utfelling av urinsyre til vevet, altså at det trekker seg fra blodet til vevet. Så normalt urinsyrenivå under et anfall, det betyr ikke at det ikke er urinsyrerikt, så man bør måle det flere ganger hvis man har en mistanke om at dette er faktisk urinsyrerikt. Og så er det sånn, urinsyre kan være for høyt av andre årsaker, og det er kun 20% av de som har høyt urinsyrenivå som får gikt. Urinsyrekrystaller det kan man påvise i leddvæsken. Da tar legen en sprøyte, trekker ut leddvæske og mikroskoperer den. Og her ser du et bilde på hvordan det ser ut under et polarisasjonsmikroskop. Og det er da diagnostisk, altså da kan man sette diagnosen urinsyregikt. Så finnes det da et skåringsverktøy da man kan bruke hvis det ikke er mulig å få tatt mikroskopi av leddvæsken. Jeg skal ikke gå noe nærmere inn på det her sånn, da hadde dere kjennet dere. Det kan dere google. Eller ta og send meg en melding på Facebook eller Instagram, så skal jeg legge ved en lenke hvor dere kan finne den her. Så andre undersøkelser som kan tas er CT. Kan man påvise urinsyrekrystaller ved tilbakevendende sykdom? Det kan være aktuelt hvis man har klinisk mistanke, men har ikke klart å påvise det ved mikroskopi. Ultralyd kan også gjøre det, men der er sensitiviteten høyere hvis man har hatt sykdommen i over 2 år eller mer. Skjelettforandringer de er først synlige på røntgen etter mange år ufullstendig behandlet sykdom. Når dere ser på det ene røntgenbildet her, sånn, så ser dere der den røde stiplede linjen går. Det er da disse betennelsesreaksjonene som man ser i huden, den hevelsen. Det røde området, og der hvor pilene er, så ser dere ødeleggelse av selve skjelettet i leddet. Så finnes det jo behandling. Anfallsbehandling, der er det viktig å holde selve leddet i ro. Kalde omslag kan lindre, legg på en ispakning for eksempel, og ta smertestillende medikamenter. Og effekten av behandlingen er best hvis man starter innen 48 timer fra symptomstart.
Betennelsesdempende medisiner, NSAIDs, brukes oftest og fører til at anfallet går over i løpet av 1-2 dager. Når det verste smerten er over, så kan man trappe ned behandlingen. Noen trenger flere ukers behandling. Uten behandling så varer anfallet 7-10 dager. Og så er det kolchicin eller kortison som er et alternativ hvis man ikke tåler NSAIDs. Naproxen er det NSAIDet som vi bruker mest. Injeksjon av kortison i leddet kan være aktuelt, men da skal man være helt sikker på at det er riktig diagnose. Og dette er ikke noe vi driver med i allmennpraksis. I hvert fall gjør ikke jeg det. Dette kan man gi samtidig med betennelsesdempende medikamenter. Noen pasienter kan trenge flere injeksjoner. Ofte så er det jo så smertefullt å bare ta på området hvor pasienten har anfallet, og at det å sette kortisonsprøyte er ikke det første disse pasientene ofte ønsker. Så finnes det også andre medisiner som kan brukes hvis man har minst 3 anfall i løpet av et år, og hvis de ikke kan ta noen av de 3 andre medikamenttypene. Men de er kjempedyre. 130 000 for en dose er selvfølgelig ikke det pasienten betaler, men det er det de koster. Forebyggende medikamentell behandling, altså medisiner som tas fast hver eneste dag, det anbefaler vi hvis man har mer enn 1 anfall i året. Hvis man har nyreskade, man har TOFI, altså disse krystallansamlingene under huden, og hvis det er skade på skjelettet. Og målet er å normalisere og senke nivået av urinsyrenivået. Ved oppstart av slik langtidsbehandling så er det økt anfallsrisiko fordi urinsyre da blir mobilisert fra krystallansamlinger i vevene. Moderat forhøya urinsyrenivåer, og hvor man ikke har noen plager fra leddene eller organer eller noen ting, det trengs ikke behandles. Men noen mener at høyt urinsyrenivå muligens bør behandles uansett, men det er foreløpig ikke tilstrekkelig kunnskap til å si om behandling kan forebygge urinsyrerik nyresykdom eller hjertekarsykdom. Medisinene vi bruker i forebyggende behandling, det er allopurinol og febuxostat, som hemmer produksjonen av urinsyre, og så er det probesid, som øker utskillelsen av urinsyre gjennom nyrene. Og så er det jo noen egne tiltak man kan gjøre, altså spis mindre mat som inneholder mye puriner, ansjos, reker, krabber, rødt kjøtt, innmat. Jeg legger en link til et nettsted hvor det står mye god informasjon om matvarer som inneholder mye puriner. Unngå eller reduser alkoholinntak. Reduser inntak av sukkerholdige drikker og fruktdrikker som er rikt på fruktsukker. C-vitamintilskudd har vist å gi lavere risiko for urinsyrerikt, fordi det øker utskillelsen av urinsyre. Man bør gå ned i vekt hvis man er overvektig, men da må man være obs på at i starten så er det økt risiko for å få anfall. Regelmessig fysisk aktivitet og rikelig væskeinntak anbefales. Ja, dette var en tabell jeg fant over purinholdige matvarer, ganske utydelig. Prognose, altså etter det første anfallet, så kan det gå mange måneder og år før det kommer et nytt anfall. Risiko for nytt anfall uten forebyggende behandling etter 1 år 62%, 2 år 78% og etter 3 år 84%. Og de pasientene som får anfall igjen og igjen, de har en tendens til å få lengre varighet av anfallene, og de har også ofte plager fra flere ledd.
Og etter å ha hatt gjentatt anfall i mange år, så kan tilstanden gå over i en kronisk fase med betennelse i flere ledd, hvor man da ikke får disse akutte betennelsesanfallene. Ja, sånn kan det se ut hvis man har hatt dette lenge. De to bildene til høyre der ser man ikke så ofte lenger. Det var nok mer tidligere, hvor man ikke hadde god nok behandlingsmetoder for urinsyregikt. Ja. Her er en link til informasjon om purinholdige matvarer. Jeg legger den også i kommentarfeltet på Facebook her. Jep, det var dagens foredrag. Hvis du har spørsmål til tema, så send meg gjerne en melding på Facebook eller Instagram, så skal jeg svare så godt jeg kan. Og har du tema du ønsker jeg skal ta opp, så kan du også gi meg beskjed. Da håper jeg du synes det var nyttig, og hvis du synes det, og synes at andre burde høre det, så ta og del det med venner og bekjente. Og bruk oss gjerne her på droppinnleggene. Jeg kan andre ting enn å holde foredrag også. Ta og bestill en time, eller bare dropp innom, så skal vi hjelpe deg så godt vi kan. Da ønsker jeg deg en strålende kveld videre. Ha det bra!